Ok, så vi skal ta og se videre på de dataene vi har her, og se hvordan vi kan bruke kalkulatoren her til å gjøre noen beregninger på de dataene. Mer nøyaktig skal vi se hvordan vi kan beregne både potensiell og kinetisk energi utifra det vi ser her. Så vi kan jo ta og trykke på kalkulatoren, og så kan vi legge til kinetisk energi først. Vi kaller den EK. Den er lik 0,5 gange masse gange fart. Fart, den har vi her nede, velocity, opphøyd i andre. Den har enhet joule. Og masse, ja, nå har vi ikke målt massen, men la oss bare anta at vi gjorde det. La oss anta at vi målte den til å være 0,2 kilo. 200 gram. Den har enhet kilo. I tillegg skal vi definere potensiell energi. Den er lik masse gange tyngdeakselerasjon gange høyde. Høyde. Og også enhet joule. Nå ser vi det at siden vi allerede har definert massen, så trenger vi ikke gjøre det en gang til. Tyngdeakselerasjonen, den er allerede definert inni programmet. Hvis du trykker her og høyreklikker, insert data, der er constants, altså acceleration due to gravity, så er den allerede definert. Enter. Den har enhet meter per sekund i andre. Så da står vi bare igjen med høyden. De posisjonsmålingene vi gjorde, det var avstanden fra sensoren til klossen. Men det her er jo avstanden over bakken. Så hvordan får vi skrive det? Vel, ved hjelp av litt trigonometri, så kan vi bruke posisjonen. Så hvis vi ganger den med sinus til vinkelen til skråplanet, som jeg målte til å være 5 grader, så får vi høyden. Jeg skal ikke gå inn på akkurat hvorfor vi ganger med sinus til 5, men ta og tegne opp et skråplan og ta fram de gamle trigonometrikunnskapene, så skal vi se at det må bli en sinus her. Det som er viktig er at jeg skrudde inn 5 grader. Her nede så står den på radianer fra før, men vi skal ha grader, så vi må bare trykke på det for at den femmeren er faktisk riktig tall. Enter, og det her er i meter. I tillegg så kan vi jo definere total energi. EK pluss EP. Og det er joule. Sånn. Og da er vi faktisk i mål med de beregningene vi skal gjøre. Så la oss bare vise de på en eller annen måte. Vi kan jo lage et nytt ark. Og velge en graf. Og la vi si at det her er kinetisk energi. Og her ser vi at etter hvert som den kjører opp skråplanet, så synker den kinetiske energien helt til den kommer på toppen. Da står den stille, og da er kinetiske energien litt null. Så øker den da når den kjører ned. Og det er jo det vi skulle forvente. La oss nå se den potensielle energien. Men i stedet for å lage et nytt tegnområde, så skal jeg tegne direkte oppå den kinetiske energien. Da trykker jeg på det symbolet her, Add New Y-axis. Trykker på den. Da kan vi gå bort hit og så velge potensiell energi. Og her ser vi jo det at etter hvert som den kjører opp skråplanet, så blir den potensielle energien større, helt enn den er det meste på toppen, og så synker den da den kjører ned. Og det er jo det vi skulle forvente. Spørsmålet da er summen av den kinetiske og den potensielle energien det samme over hele kjøringen. For å gjøre det så kan vi jo lage et nytt tegnområde, og så kan vi tegne på den totale energien her nede. Her ser vi jo jage det at her ser den jo ganske konstant og fin ut. Så la oss bare fjerne den ledgen her. Sånn. Og her har vi altså gjort en del beregninger på de dataene. Vi startet med rådataene som var fart og posisjon. Og så utenfor det kunne vi beregne andre størrelser som da energi i det tilfellet her. Og denne kan vi jo kalle energi, da, det arket her. Det siste som jeg skal vise nå er hvordan vi kan få de dataene her ut av programmet. Fordi at du skal jo sikkert rapportere om det forsøket her noen plass, og da trenger du jo vise resultatene fra kjøringene. Det er det flere måter å gjøre det på.
Hvis du vil ha mest mulig fleksibilitet, altså du vil bare ha de datapunktene som du kan da ta inn i et annet program for å lage figurer og tabeller, så kan du gå på File, Export Data. Og her kan du velge da om du vil ha det som tekstfil eller CSV. Og det kan du da ta inn i for eksempel Excel eller OpenOffice for å lage figurer. Hvis du vil ha de figurene her slik de ser ut, så har vi også en mulighet til det. Hvis vi går opp her, så ser vi det står ingenting, tydeligvis. Nei, det står ingenting, men her kan du ta bilde av det arbeidsområdet. Og hvis vi trykker på pila, så har vi litt forskjellige muligheter. Det er de to nederste som jeg er mest interessert i nå. Snapshot, Workbook, Page Content og Page Display. Page Content, da tar den hele arket. Så la oss si vi vil ha hele arket her. Nå tar vi et bilde. Sånn. La oss si vi vil ha noen av de andre også. Den her for eksempel. Tar hele den. Sånn. La oss si nå at vi bare er interessert i den figuren her. Da tar vi og trykker på Page Display, og så velger vi den her displayen. Og så trykker vi på Ta et bilde. Sånn. Og nå har den lagret det her som en journal. Og den kan vi se her. Show Hide Journal. Og her får vi alle de som vi har tatt bilde av. For å få de ut av programmet, så kan vi gå opp hit og trykke på Export Journal to HTML. Og nå tenker du kanskje at, ja, men jeg er ikke interessert i HTML, jeg vil bare ha bildene. Til det sier jeg bare chill. Bare trykk på den her nå, så skal vi se at det ordner seg. Vi trykker her, og så kan vi ta til desktop for eksempel. Choose. Sånn. Og hvis vi går hit, så ser vi nå at den har laget en mappe som heter skråplan. Og her har du en HTML-fil, i tillegg til PNG-filer av de snapshotene vi tok. Og det her kunne vi jo da tatt inn i et annet program da, for å rapportere. En viktig ting å legge merke til her er at det ser akkurat ut som det gjorde i det Capstone-programmet. Så de markørene her er til stede, den titelen som vi ikke har skrivet noe på er til stede, til og med det trekantikonet her. Så hvis du vil ha litt mer kontroll, så er det best å bare eksportere som en CSV-fil eller tekstfil, og så lage grafer i et annet program. Men hvis du trenger noe fort og gærlig, så kan man eksportere det direkte fra programmet. Så det var altså litt grann om hvordan bruke Capstone til å utføre et enkelt forsøk.